folk! Velkommen til video nummer 500. Hei alle sammen, hjertelig velkommen til Lørdagsshow! Og video nummer 500. Video nummer 500, folkens. Det er denne videoen, det står her. Video nummer 500. Det er litt utydelig og speilvendt for deg, men du ser kanskje at det står der likevel. For video nummer 500 så hadde vi lyst til å ta tilbake Lørdagsshowet. Jeg merker jeg sikker i versen. I denne episoden av Lørdagsshow så skal vi prate litt om reisen vår til 500 videoer. Ja, vi skal prate litt om noen ting dere har skrevet til oss. Kan du starte med å prate om reisen da? Ja, nå er det. Først og fremst, la meg intervjue deg. Synes du det er digg å få tilbake Lørdagsshowet? Nei. Hæ? Jo, det er veldig hyggelig. Ok. La meg intervjue deg, Jonas. Men sikker på at det ikke er litt om reisen vår. Hva er den beste tingen med at Lørdagsshowet er tilbake? Direkte interaksjon, eller indirekte interaksjon med de som ser på. Veldig hyggelig. Og indirekte interagere. Men jeg tenker at mye av historien vår fortelles gjennom at vi svarer på alle disse spørsmålene jeg har skrevet. Kommer jeg spørsmål. Gikk på Instagram og la ut dette vakre bildet her. Så, redigeringsskills. Og spurte om litt spørsmål til Lørdagsshow. Så det her er veldig spørsmålsbasert Lørdagsshow. Ok. Vi ønsker at dere fortsetter å sende en forslag til hva vi skal gjøre på Lørdagsshow. Hvis dere har nye spørsmål til Lørdagsshow, så kan dere skrive de der nede i det der kommentarfeltet. Ja, det her er det beste som kan skrive. Men det kan være spørsmål, det kan være ting vi skal gjøre, ting vi skal handle om. Ja, forslag. Første spørsmål. Første spørsmål kommer fra Lisa NV00. Og hun Lisa sier... NV00, det var det jeg også skrev. Fint. Gjorde det? Ja, hun skrev det også på YouTube. Å ja? Nei, det var fra... Ok, ja. Ja. Hvordan... Nei, Lisa. Lisa spør, hvordan er det å ha tatt over Flipklipp Studio etter YouTube-kongen? Første del av spørsmålet vil jeg svare... Det er fantastisk å ha tatt over Flipklipp Studio. Og andre vil ha spørsmålet, vil jeg bare svare. Det er helt fantastisk å ha tatt over Flipklipp Studio etter YouTube-kongene. Fordi, og YouTube-kongen og YouTube-dronningen. Ja, fordi det har vært en overrekkelsesfilm på Flipklipp Studio, som mange av dere sikkert har sett. Sjekk ut den kanalen. Og de er jo noen gode venner av oss, og de har på en måte gått god for at vi skal få lov til å gjøre det her, og da er vi veldig glad for det. Veldig hyggelig. Hva synes dere om at vi har tatt over Flipklipp. Hva synes dere om at vi har tatt over Flipklipp Studio? Jeg synes det er fint, Jonas. Men det er veldig moro. Altså, det betyr er at vi kommer til å bruke nesten all tiden i våre dager til å jobbe med YouTube. Ja, jeg føler det. Med helt andre ting. Og det er kjempeartig. Rett og slett. Og denne kanalen fortsetter jo. Jeg mister verken min på CS-en her, fordi jeg jobber så mye med YouTube. The Teddy Bear YouTube sier... Ok, og her er det sånn lynrunde. Okay. Føler jeg. Så nå tar jeg lynrunda til deg, så tar du lynrunda tilbake til meg etterpå. Ok, med samme spørsmål da? Ja, det er Teddy Bear YouTube sier. Hei Teddy Bear YouTube. Favorittmat? Enchiladas. Favorittdrikke? Vann. Favorittland? Norge. Favorittmann? Den lærer jeg til. Meg. Ok. Hva motiverte deg til å begynne med YouTube? Jeg synes det så gøy ut. Hund eller katt? Allergisk mot begge. Fanta eller solo? Vann. Taco eller pizza? Taco eller pizza? Ja. Jeg synes pizza er veldig godt, men det er veldig slitsomt å lage deg. Taco. Xbox eller PlayStation? PC. Nei, altså du tar på meg. Så må du si det sånn intensivt, så jeg kan sitte rolig helt opp i kamera. Favorittmat? Favorittmat? Sushi? Ja. Favorittdrikke? Kom igjen. Vann. Favorittland? Norge. Favoritt hundkatt? Hund. Fanta solo? Solo. Taco pizza? Nei, ta Fanta. Taco. Xbox PlayStation? Hvor er Nintendo der? Playbox. Playbox. Nei, hva motiverte meg til å se på YouTube? Ja, hva motiverte meg til å begynne med YouTube? Henrik, fordi han sa, skal vi begynne med YouTube, så var jeg sånn, ja, for sånn, det motiverte meg, ass. Vi reenakter det nå. Ja. Hei, Jonas, skal vi begynne med YouTube? Jeg sitter i møte akkurat nå, men ja, ok, vi gjør det. Spørsmål fra Hanna N. Hansen. Tar du mine spørsmål, da? Når ble dere født? Jeg trodde sånn, når ble dere tøffe? Tørt. Jeg ble født den 5. mai 1989, den 5.5.1989, på et sykehus i Antwerpen, og jeg ble født tøff. Hva med deg, Henrik?
Jeg ble ikke født tøff, men den 28. august 1990. Når ble du tøff da? Jeg venter fremdeles på deg. Helle Sofie sier Halloween spesial, det er jo Halloween. Jeg er en Jedi. Jeg har kledd meg ut som en litt overrated YouTuber. Det er lite. Ok, vi må komme på minst tre utkledninger. Jeg har kledd meg som en brilleslange. Jeg kledd meg ut som trøtt. Jeg har kledd meg ut som en hipster, fordi jeg har kleppet av skjorta hele tiden. Spørsmål fra norske YouTuber. Nei! Nei, nei, en, hysj! Ok. Jeg har kledd meg ut som en hipster, fordi jeg har kleppet av skjorta hele tiden. Ok. Hva med det siste? Jeg skal være en hipster resten av... Jeg har kledd meg ut som en person som ikke fant en genser i dag. Herregud! Ok, norske YouTuber sier, hva gjør dere på fritiden? Redigere videoer til denne kanalen. Ja. Det er stort sett den eneste fritidsaktiviteten jeg har hatt siden vi begynte med YouTube, er å redigere eller filme YouTube-videoer til denne kanalen. Vi kommer hjem fra jobb, og så filmer vi enten videoer eller redigerer videoer. Ja. Hva er det du gjør nå? Jeg har kledd meg som en mann uten hals. Det ser litt ut som Michael Scott. Michael Scott? Hva er det? Fra The Office. Har ikke han hals? Det lignet litt hals. Du var litt halsøst der. Var det alle spørsmålene? Det var alle spørsmålene. Jeg har fått litt spørsmål som er... Jeg skjønner ikke hva du... Ok, se på systemforskjellet til meg, Henrik. Første spørsmål er fra Lisa MV00. Hvordan er det å ha tatt over Flip Clip Studio etter... Nei, men herregud, Henrik! Andre spørsmål. Teksten her var mye tynnere når jeg skrev den i sted. Fra 16 Svareit spør hvorfor ikke mer Lucky Skyblock? Det kommer helt sikkert. Det er altså sykt gøy. Altså, det som er greia, folkens, det er at vi har så vidt tid til å ta opp de videoene vi tar opp, så av og til så blir det bare sånn, oi, hva skal vi ta opp i morgen? Vi må komme oss inn i en... Oi, hva skal vi gjøre nå? Og da er det mye fortere for oss å ta opp noe sammen enn å ta opp noe med Joachim, fordi da må vi få tak i Joachim først. Ja, men nå får det til å høres ut som at det her er sånn det alltid kommer til å være. Det er ikke det vi... Nei, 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 det er ikke det, det er ikke det. Det blir mye bedre. Ja, nå må vi rydde det. Så da kommer det sikkert litt mer Lucky Skyblock. Så da får jeg en PC inn til Oslo, så jeg kan ta opp litt mer når det passer meg. Ja. Hva er det neste der da? Halvor har lyst på en Skyblock Vanilla-serie. Det merker jeg du ikke har. Jo, det er sikkert hyggelig det. Har ikke du lyst på det? Jo, det er hyggelig det, men Mattis, jeg og Schaltz kommenterte begge to at vi burde spille Sky Factory 2. Er det noe dere syns? Altså, på det siste her så beveger vi oss inn på noe som er veldig viktig. Vi vil ha forslag fra dere hva vi skal gjøre når halvteknologisk er ferdig. Som er veldig snart. Vi vil ha forslag til dere til hva vi skal gjøre på, av dere til oss, om hva vi skal gjøre på lørdagsshow. Og noen spørsmål dere har, fordi det er det lørdagsshowet er til for. Lørdagsshowet er til for kommunikasjon med dere, de viktigste menneskene i vår liv. Ja. Ok, hva skal vi gjøre til halvteknologisk? Hva skal vi gjøre på lørdagsshow? Hva lurer dere på lørdagsshow? Og så må vi jo bare si tusen hjertelig takk for at dere er der, for at dere blir flere og flere. Ja, for at dere liker, kommenterer, er med. Det er sykt hyggelig at dere følger meg, fordi vi hadde sannsynligvis ikke laget mer enn kanskje 10 videoer hvis ingen så på dem. Nei, altså det er jo... Det er jo ikke var så overleit, da. Det er jo det at dere ser på oss og motiverer oss. Så tusen hjertelig takk. Og så kan vi si til slutt da et flerfoldig... Vi... Vent, da er vi ferdige nå. Jeg føler jeg vil si noe mer, da. Jeg kan ikke si et flerfoldig vi elsker dere. Vi sier et flerfoldig vi elsker dere. Et flerfoldig... Jeg vil ikke si flerfoldige ting. Vi elsker dere, folkens. Det er veldig planlagt. Lik, abonner, kommenter. Hva skulle ikke du si noe mer da? Følg oss på @HenrikHilder og @JonasLihaug på både Instagram og Snapchat. Lørdagsshow er tilbake. Tusen takk for at dere har fulgt med i 500 videoer. Hvor mange videoer har dere sett? Kan jeg få fullføre en setning? Fortsett. Tusen takk for at dere har fulgt med i 500 videoer. Håper dere følger med i 500 til. Ja. Det var dumt at jeg avbrøt deg. Ja, det var veldig dumt, sånn jeg blir jo sint da. Hyggelig setning du hadde. Så det er veldig sånn, oppgående ut på håret. Jeg ser ikke hvor lenge jeg filmet. Vi snakkes, folkens. Er det noe mer du lurer på? Nei. Ha det bra.